textil, sen så det är inte så. Energidrink igen och det. Ja, jag är det på jävligt i livet. Ja, men tränger jag också, men... Mamma, jag är en energidrink. Att tro det hjälper, hvis du tar sig åpna och blocket. Ja. Så du kan dricka det mitt i svart. Men på svart har vi begynt. Alltså, det var lite lögt. Jag tror jag har begynt, alltså. Ska... Det var ju så svart. Ja, det var det bara lite av vann. Det där det tar jag och klippar, så kör du jingle, inte sant? Nej, ska jag göra så gott det kan. Kör, ta och kör jingle. Nu. Rem, rem. God spillkveld, og hjertelig velkommen til, nei, ikke ukens rum. Jeg skal snakke om ukens rum. Rett og slett, velkommen til en ny video, og i dag skal jeg snakke om et annet Radio Nordmedia-konsept som heter ukens rum. Og rum jo hentet fra konseptet Rate My Music, og litt forskjellig sånt. Det den forkortelsen som står for mening på. Det kan være at jeg ser i feil nå, men det går bra. Og rum går ut ifra at de du på en rumgruppa med, eller hva man skal si, de du skal rymme med, de tar og velger en ting som alle har et forhold til. For eksempel så kan det være ketchup. Og da skal alle de andre som med i rum rett og slett ta og rymme, eller komme med en veldig kort anmeldelse på cirka ett minutt da, om ketchup. Fordi det er det man skal rymme der og da. Og så tar man og rate det ifra 1 til 10. Og jeg veldig glad i lister, så jeg samler det på en lang lista. Så man har både melk, energidrikk, ketchup, sennep, motorcykel, tyggus. Ja, masse forskjellige tull. Og det som er så bra med rym er at du lærer deg å... Ja, hva ble uttrykket deg litt seriøst, og rett og slett dette der med å anmelde noe. Du får et mye dypere ordforråd, rett og slett. Så rum en veldig god måte å trene på, rett og slett, på å anmelde ting. Og når det ting du har et veldig godt kjennskap til, så er det litt lettere å lage anmeldelser av det enn når det for eksempel et spill som du må bruke masse timer på og sette deg godt inn i storyen og gameplay og alt mulig sånt, og i tillegg skal komme med noe vet ikke til seg. Så det anbefales veldig å prøve ut det å rymme. Og ukens rym ble egentlig tatt inn av vår kjære Simen Folkvord i Radio Nordre Media redaksjonen. Og jeg vil si at det ble veldig godt tatt imot. Det var via ukens rum-konseptet at vi lagde vår julekalender, som på 25 episoder på en måte, sin ene sånn der failed og bare utklippet scener og det forskjellige sånt. Men det var da julens rum, og da tok man og rummet 24 juleting. Og det var veldig kos. Så rum et veldig kjekt konsept som jeg blitt veldig, veldig glad i. Og da kan jeg bare avslutte med å si, sjekk ut linkene nede i beskrivelsen, abonner på alle kanalene. I tillegg til min så er det 4 andre kanaler som du bør ta og abonnere på fort som fy. Så blir alle glad. Legg igjen en sånn. Bare at den, jeg tror den er blå. Ja, den er blå på YouTube. Jeg mener på det. Og så... Bare sjekker du alle linkene en gang til, så Martha, du er sikker på at du har fått med deg alle. Og så tar vi rett og slett og snakkes om det down low, eller hva søren som ungdommen sier. Og god natt. Mm-hmm.